Nå er vi tilbake igjen. Det er torsdag i denne spennende Stafett for livet-uken. Og som dere vet så har vi hatt mange gjester, mange spennende samtaler, og hver av disse gjestene har fått en liten oppfordring av oss. Nettopp det å skrive en hilsen på en lyspose. For en viktig del av denne Stafett for livet, dette Stafett for livet-arrangementet er jo nettopp lysseremonien som avslutter det hele, og den skal vi ha på lørdag. Og noen av våre gjester har fylt ut, eller alle har fylt ut, og en av posene står det da, til minne om vår Kristin Hørter. Og jeg har flere hyggelige og sterke minner som er skrevet på disse posene. Så nå vil jeg rett og slett overlate disse posene til deg, Elisabeth. Så her har du de. Tusen takk, Jakob. Den posen her kommer godt med til lørdagen. Da har vi på distriktskontor Oslo fått æren av å holde lysseremonien i den litt spesielle Stafett for livet kickoff-uka. Lysseremonien skal være her på toppen av Kongens gate, og du kan følge den her på Facebook klokka 10 på lørdag. Så følg med!